Dette skal handle om den geologiske formingen av landskap. Og forvitring, og særlig ordet erosjon, blir veldig viktig her. Start med forvitring, som vil si oppsmuldring av berggrunnen. Og vi har ulike typer av det, som mekanisk forvitring, som kan inkludere frostforvitring, som sprenger fjell fordi vann som kommer inn i kriker og kroker, når det fryser så ekspanderer det, og dermed sprekker opp fjellet. Avskalling vil være et annet eksempel, som når bratte fjellsider løsner, det har med tyngdekraft å gjøre da selvfølgelig. Kjemisk forvitring, det er en helt annen prosess. Det er når for eksempel regn, som er litt surt, for det har karbondioksid i seg, løser opp mineraler og lager sand og leire, mens kalkstein blir faktisk helt oppløst. Så dette er kjemisk fordi det har noe med den kjemiske prosessen i hvordan mineralene, molekylene der, reagerer med en litt syrlig regnvann. Erosjon, det er når ytre krefter som vind, elver eller isbreer eller bølger gnager på og flytter bergarter og løsmasse. Og sand og leire er eksempler på løsmasse, som er bergarter som har blitt brutt veldig ned. Da. Og så blir disse fraktet til et nytt sted. Her kan man se ulike typer erosjon. Og dette er det som former landformene, med store endringer over lang tid. Og disse bildene er fra Grand Canyon, som er et flott eksempel da, på de mulighetene som finnes da, når erosjonsprosesser setter i gang. For å ta litt om istid her, da. Vi er fortsatt faktisk i en istidsperiode, selv om vi snakker om at istiden endte rundt 12 000 år siden, men på engelsk så er det mye lettere å se her da, at det er snakk om glacial periods og interglacial periods, og vi er i en sånn interglacial, eller en mellomistid, de siste 12 000 årene. Her den epoken som vi lever i kalles holocen, som startet altså da istiden tok slutt. Dette kartet her viser under siste istid så var det en del is over Norge og Skandinavia, nordlige Europa, så det blir relevant for Norges historie. Den regelmessige vekslingen mellom istid og mellomistid kommer av noen regelmessige endringer i jordens bane rundt sola og i dens aksehelning. Jorda har, den står ikke rett opp og ned, den heller litt til den ene siden. Og disse regelmessige endringene blir kalt Milankovitch-sykluser etter han som oppdaget dem. Så det kommer til å bli en ny istid etter noen tusener av år da. Isbreer, de blir dannet når det faller mer snø om vinteren enn det rekker å smelte om sommeren. Isbreer, de beveger også på seg på grunn av tyngdekraft, og vi kaller breens næringsområde der det faller mest snø, og tæringsområde, det er lengre unna der det smelter om sommeren. Og hvis det faktisk faller mer snø enn det rekker å smelte, så vil isbreen vokse år for år, mens hvis det er omvendt, så vil den krympe og bli mindre og mindre. Her er ulike typer isbreer, det står på engelsk riktig nok, så jeg må huske hva disse egentlig heter på norsk. Continental Ice Sheet, det er den største, så det kalles innlandsis, som kan være stor som et kontinent. Ice Cap, eller platåbre, det er en veldig stor isbre oppe i fjellene. Man har dalbre, og man har bottenbre, som ligger liksom innat fjell og graver nesten inn i fjellene der. Breerosjon, det skjer når breer glir nedover på grunn av tyngdekraften, og de plukker steiner med seg, og drar de langs underlaget og sliper underlaget på den måten. Og så frakter de disse steinene og løsmasser som morene. Vi kaller det morene når det er løsmasser og steiner som har blitt fraktet av en isbre. Ra er en kjent endemorene i Norge som dekker store deler av Sør-Norge. Disse steinene som altså har blitt lagt igjen av isbreen etter at den har krympet og trukket seg tilbake.
Og breerosjon danner alpint landskap, det vil si at man har spisse fjell med tinder, som liksom spissen, og skarpe egger, disse kantene på fjellet, og botner, som disse skålformede inntrykkene i fjellet. Dette bildet her forresten tatt fra Jotunheimen med det alpine landskapet i Norge. Og daler fra V-daler som har blitt dannet av elveerosjon, som vi kommer til å komme inn på straks, til U-daler som mye større, så her har en isbre vært igjennom og så laget en mye større dal. Og fjorder, som vi har nok av i Norge, fordi fjorder egentlig druknede eller oversvømte U-daler. Dette bildet det er Lysefjord med den berømte Preikestolen. Og litt om skred og elveerosjon. Marin grense i Norge, det de områdene som lå under havet i istiden. Det høres litt spesielt ut egentlig, fordi havnivået på jorda var faktisk lavere under istiden, fordi så mye vann var festet i, var altså i isen, som har smeltet og så har havnivået steget. Men Norge lå jo under mye av isen som presset landet ned, og derfor lå noe av Norge under havet. Det disse blå områdene, som det som marin grense. Og fordi det lå under havet, så ble leireavsetninger avsatt der, og nå ligger de altså på land fordi innlandsisen borte, og landet ble hevet. Og det som virker litt skummelt da, at dette kan føre til kvikkleireskred som skjer noen ganger i Norge, når ferskvann vasker ut saltet som holder leireavsetningene sammen. Husk at dette ikke snakk om sedimentære bergarter, leiren har ikke rukket å bli til leirskifer eller noe sånt, så dette leire som under bakken altså. Jordskred, det når regn bløter opp morenelag, altså lag med løsmasser som isbreer har lagt igjen i dalsiden, og så blir dette løst opp og så faller ned på grunn av tyngdekraften. Steinskred kommer fra forvitring av fjell og igjen tyngdekraften som trekker det ned. Elver, de vil erodere elveløpet sitt ved å frakte løsmasse og stein som sliper bunnen, nesten på samme måte som isbreer sliper underlaget når de beveger seg. Og elver, de kan lage V-daler, ikke U-daler som isbreer altså, og disse V-dalene blir kalt enten elvegjel eller canyon, som altså et mye større elvegjel. Dette her Grand Canyon, som har blitt skapt av Colorado-elven, mens dette bildet her fra en canyon i Norge, laget av Alta-elven. Et bilde her fra verdensrommet av Grand Canyon, så ser du hvordan dette her ser ut ovenifra. Jettegryter noe annet som man finner rundt omkring i Norge, som også laget av elveerosjon. Meander, med bilder her fra Amazonas, det en elv som svinger veldig fra side til side, og det henger sammen med at elven den legger igjen mer og mer løsmasse i innersvingen, og så går den raskere og raskere i yttersvingen, sånn at du får altså en meander, det tror jeg fra gresk som betyr sving frem og tilbake. Og en annen morsom ting at når denne svingen blir så veldig stor, veldig krapp, så kan den hoppe over, og så etterlater den seg en sjø, en krokformet sjø, som vi kaller kroksjø, som pleide å henge sammen med elven, men ikke gjør det lenger, og det nok av dem i Amazonas. Elvevifte en annen landform som henger sammen med at elven kom ut av et elvegjel, og så har begynt å dele seg i flere deler og legge igjen avsetning rundt her, sånn at det ser ut som en vifte. Dette bildet her av en ekte elvevifte, og det som ser litt blått ut her, det det som igjen av elven, de veiene som den tar, mens de andre delene her så renner det ikke lenger, men avsetningene fortsatt synlige. Og elvedelta, som nær kysten, der elven deler seg før den renner ut i havet. Et kjent eksempel Nildelta i Egypt,
som er selvfølgelig veldig fruktbart. Så dette her på et satellittbilde er veldig synlig i forhold til ørkenen rundt. Så her er igjen en del av disse begrepene knyttet til elveerosjon og landskap formet av elver. Litt om flom og kysten. Flom er når elven går over sine bredder og dermed oversvømmer det som blir kalt elvesletten. I Norge så er dette særlig knyttet til sen snøsmelting i fjellet og mye nedbør at elven går over sine bredder da. Kystsletten, det blir kalt strandflaten i Norge, fordi vi har masse, så Norges strandflate er kjent for å ha mange skjær, altså små øyer og lavtliggende land som er formet av bre- og bølgeerosjon. Dette kartet fra USA, det er faktisk dette området som blir kalt kystsletten deres, er jo veldig enormt, og det er altså flatere enn det som er vel en fjellkjede som kommer utenfor her da. Fjordkysten i Norge, det er selvfølgelig det som ligger innenfor strandflaten langs fjordene. Næringskyst, det er når bølgeerosjon har gnaget på landmassen til det er bratt og laget klipper. Og dette her er også fra Norge, det berømte Nordkapp, Europas nordligste punkt. Løsmassekyst, det består av moreneavsetninger, altså løsmasse som har blitt avsatt fra isbre, som har blitt brutt ned igjen til sandstrender. Litt mer om landskap i Norge, allerede nevnt en del landskap da, men mer spesifikt her, ta med Vidda, som er det eldste landskapet i Norge, som er 100 millioner år gammelt. Vi har flere vidder, vi har Hardangervidda, her med Hardangerjøkulen, en av de største isbreene i Norge. Den aller største vidda er selvfølgelig Finnmarksvidda. Så dette på engelsk blir kalt plateau, som er liksom en sånn høyfjellslandskap da, i hvert fall Hardangervidda. De store dalene og fjordene i Norge, de er fra de siste 3 millioner årene under istiden. Her er et bilde av Geirangerfjorden. Elvedeltaer og elvesletter, her med et bilde av Glomma, Norges største eller lengste elv, de ble avsatt etter at siste istid endte 12 000 år siden og er dermed yngst. 65 millioner år siden så var den skandinaviske halvøya med Norge og Sverige slitt ned til et slettelandskap, men 50 millioner år siden så skilte den nordamerikanske plata og den eurasiske plata seg og lagde en midthavsrygg mellom dem, og da ble den skandinaviske landblokken hevet og stilt på skrå, og ble dermed fikk vi en høyfjellsvidde, så landet er høyere da, vest på den skandinaviske halvøya. Elverosjon lagde vedaler og avsatte sandstein og leirskifer, det vil si avsatte sand og leire, på kontinentalsokkelen, dette lyseblå området utenfor kysten, og så ble det herdet til sandstein og leirskifer. Kort oppsummert her om geomorfologi, som er det dette har handlet om, nettopp formingen av landskap, og landskap blir formet av forvitring som bryter ned bergarter, vi husker kjemisk forvitring med surt regn, og erosjon som er veldig viktig her, som gnager på, flytter og avsetter løsmasse. Vi har sett på elveerosjon, som kan lage vedaler, jettegryter, meander og kroksjø, elvevifte og elvedelta. Breerosjon, som kan lage udaler, fjorder, alpint landskap med botner, egger og tinder. Endemorene, som rae og strandflaten. Bølgeerosjon, som kan lage næringskyst, altså klipper, i tillegg til Nordkapp, så har jeg et bilde her av The White Cliffs of Dover, som er veldig berømt syn i det sørlige England. Også flom, skred og platedrift er med på å forme landskap. Det var det. Tusen takk for at du fulgte med.